Lars Peder Brekk er en skam for Norge. I hvert fall teoretisk så står Senterpartiet alene og ville bruke 40 millioner av fellesskapets penger til å plage mink, blårev og sølvrev fra de blir født til de blir drept for å sende skinnene deres til utlandet. Og likevel så står vi her år etter år og påpeker det åpenbare. Rovdyr med instinkt for å løpe skal ikke stå i bur. Bare fordi at hjerteløse mennesker verden over har lyst til å låne skjønnheten til noen som er vakrere enn dem selv. Men pels er ikke vakkert hvis den ikke henger fast på et løpende lite dyr. Død pels er bare trist. Og jeg føler at det blir verre for hvert år som vi står her. Næringens grenseløse forakt for dyrs egenverdi blir bare grellere for hvert år, ettersom vi får stadig ny dokumentasjon på hvor mye disse dyrene egentlig lider. Selv regner visstnok pelsdyroppdretterne med å doble omsetningen de neste 10 årene. Doble mengden lidelse. Eller skal vi få en slutt på det svineriet med en gang? Ja! Jeg vet ikke om jeg lenger tror at Lars Peder Brekk har en samvittighet nytt å appellere til. Så jeg vil appellere til de andre partiene, de andre politikerne. Vis litt ryggrad da! Stå sammen og forby mishandlingen. Dette har pågått lenge nok nå. Og bruk for all del de 40 millionene på dyrevelferd i stedet for. Ja!